Velkommen til en veldig rar episode av Sportsklubben, for denne trenden her går viralt om dagen. Okay, hold on one second, ready? Jimmy Carletas, era, fuck! No! Ja, for jeg har lyst til å prøve dette med Erik Follestad, men jeg har mine mistanker om at han ikke kommer til å kjøpe det. Men det skal ikke stå på oss. Overhovedet ikke. Så derfor har vi hentet en Norges beste tryllekunstner og Norges beste skuespiller. Vi står i det uansett. Dette blir spennende. Det var da ikke noe hokus pokus, for her sitter vi dæven døtte meg igjen. Hjertelig velkommen til en ny episode av Sportsklubben. Takk! Dette skal bli magisk, fine venner. Mats Hansen ja. Er her, Erik Follestad er her, og vi har hentet inn en vikar. Hun har uker på å forberede seg på. Hun er alltid vårt første valg når vi skal ha vikar. Linni Meister! Hei. Føler du deg ønsket og elsket? Endelig tilbake. Ja. Det er for sjeldent. Ja, det må være lov å si at den genseren der, den kler du. Det mener jeg oppriktig, jeg tenkte på det i sted. Den kler du skikkelig bra, det er ikke noe tull med det. Jeg bare vil si det på sending. Og så matcher vi. Det mener jeg, det er ikke noe tull. Jeg synes du kler. Nå er det noe tull. Nei. Nei, jeg bare tenkte på det sånn, jeg skal si når du kommer på sendingen. Den der synes jeg at du er kjekk. Hvorfor skal du begynne å bli hyggelig og gi sånne komplimenter nå? Vet du, da får jeg Ja, er jeg det? Ja, virkelig. Det er meg, ja. Han er jo dårlig. Jeg har sagt, snakker du gærlig den delen? Veldig fin, da. Ah, ja. Ja. Jeg er enig. Sol har gjort Ida Fladen godt. Det kan vi være enige om. Det har jo vært en uke siden vi har sett hverandre sist. Ja. Og du har sagt at det er noe som har gjort deg forbannet. Oi. Ja, jeg det går jo litt på sånn kort triks og sånn, da. Jeg vet hvor vi skal, tror jeg. Ja, det, nei, ikke poker. Men det er det her. Dette har du lagt ut på din Instagram, Mats. Ja. Wow. Herregud. Nei. Nei. Se på Linni. Det var jo skikkelig imponerende. Du er veldig smart, Linni. Jeg vet det. Du skal ikke spille noe. Han gjemmer den bak håndflata. Han har den bak her. Du skal ikke avsløre. Det er den ikke. Hvor er den? Den er bak her, og så der kom den. Du kan ikke vise trylletrikset slow motion. Du kan ikke vise slow motion. Det der irriterer meg, og så er det sånn. Du så det funket når du gjør det. Det er dritlett, du har det bak her. Ja, men ok, har vi noe, kan ikke du gjøre det med en gang da? Vi har ikke noe gats. Du klarer det ikke, tipper jeg. Nei, jeg har ikke tenkt å prøve det, og jeg ikke legger en sånn dumme gjør du ordentlig i hvert fall da. Du måtte se det i slow motion. Det er dritlig. Du måtte se det i slow motion. Tipper jeg, hvis du prøver. Ja, hva videre skal jeg? Skal jeg trylle bort en fyr da? Er det som er greia? For eksempel. Ok, da skal jeg øve på deg. Ja. Neste gang på Insta-storyen din skal jeg trylle bort noen. Det har vært deilig. Jeg har et par tips, men du kan trylle bort. Hvem da? Nei, ikke gå inn på det akkurat her. Men det som er statslinje, du skal jo være med. Skal vi danse i helgen? Det gleder jeg meg til. Nei, du er ikke veteran, du. For de kaller det for veteraner, de som er med. Jo, men det er jo flere fra forrige sånn som er med. Vært med. Grunnen er med. Ja, men han er med. Jeg skal trylle bort han. Det har vært fint. Og hun Trude Drevland er med. Ja. Du burde vært med, helt ærlig. Ja, jeg synes det. Jeg skulle jo egentlig danset med Frank Løke, men han forsvant jo, så nå skal jeg danse med Aune Sand, så kom inn igjen. Ja. Han ble jo faktisk tryllet bort. Men jeg må bare spørre, føler du når du er på det dansesenteret nå, blomster litt kjærligheten og sånt der? Det er mange som har endt opp. Jeg vet ikke hvor jeg skal. Adelene ble jo sammen med dansepartneren sin. Ja, er det noen eksempler? Nå er jo... Var det? Kan vi? Nå er det jo ute. Ja. Er det Jørgen Nilsen har fått seg kjæreste? Ja, han har det. Han er vi sammen med en tidligere dansepartner. Ja. Fjord og hva heter han igjen? Jeg har jobbet her før. Helene Olavsen. Ja. Helene Olavsen er det. Skal vi? Har du en kommentar til det? Jeg har det. Fordi at nå er det jo blitt bekreftet. Jeg har ikke fått bekreftet det tidligere, men jeg har en nese for sånt. Ja. Du har jobbet detektiv. Jeg har hørt, Poirot! Jeg har hørt noen påstander og noen rykter fra deg. Ja, altså jeg lukta lunta.
Jeg gjorde det. Og, nei, altså, så ble jeg litt nysgjerrig da, så tenkte jeg, de lurer ikke en luring. Helene Olavsen, relativt aktiv på Instagram hele tiden. Ja. Men når hun var offline i sommer, eller da hun var offline i sommer, bra! Ja, da var også Jørgen Nilsen offline. Oi. Ai, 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 ai. Ja. Ok, tenkte jeg, da går jeg litt nærmere til verks. Åh, Jørgen Nilsen, bare fordi North Face treningsbagger. Åh, Helene Olavsen, sponset av North Face. Åh, så kom det siste nå. Helene Olavsen, fått seg sparkesykkel, sånn elektrisk som alle har. Jævlig kult, det Kim på det selv. Men, så driver plutselig Jørgen Nilsen og kjører rundt på Sagene med sånn sparkesykkel. Mm. Der bor Helene Olavsen. Der bor Helene Olavsen. Åh, er de kanskje sammen? Ja, det er de, for de bekreftet det i går. Takk for meg. Veldig søtt par. Du hører, neste gang, skal du høre det her først, hvis det er andre par. Ja, ring meg. Ja. Uansett, jeg må spørre deg litt om hvordan du har det, for det har jo skjedd noe jævlig trist i ditt liv. Du er jo vippa ned av hitlistene, du. Ja, ikke noe nylig. Nei, men det har kommet nye kluter til, som har danket, slått deg grassalt ned i støvlene. Og det har jo blitt en farsott på sosiale medier, har jeg fått med meg. Blant annet Ulrikke Falk har jo visst revet ditt i hele Norge, for at nesten 1 million følgere. Føler du at folk godter seg litt nå? For det er ikke så vanskelig å bli nummer en. Det er ikke det. Kan jeg? For hun la ut en annen hvor det står, skriver, når du tatuerer rumpa di, og det viser at det ikke er så jævlig vanskelig å bli nummer en. Ja, vet du hva, den tror jeg også vi har. Det her, ja. Et eller annet sånt, ja. Ja. Kan jeg få si en ting til Ulrikke Falk? Ja, gjør det. Vær så snill. Dra på litt nå. Nei, for det jeg skulle si, her synes jeg vi har spot on. Jeg synes det er en ordentlig sterk melding. Ja. Jeg saga jo for mye, med rette. Vi er tynn på masse. Men der er det... Der er det spot on. Okay. Den føler jeg fortjente. Og så skal vi kanskje ikke ta det andre nå. Hun har ikke tilsvarsrett her, kanskje. Nei, hun er ikke her til å forsvare seg. Vi kan ta det i lunsjen. Skal vi si det sånn? Men det du har jo fortsatt rekorden. Nei, hun er jo nede. Hun er jo ikke på førsteplass lenger igjen. Nei, hun har slått deg. Men Vinny, apropos drittsanger, så har jo du vært i vinden i sommer også. Du har jo gitt ut deg en låt. Ja, jeg har gitt ut deg en låt, vet du. Barbie Girl. Kovra den. Ja, du kovra den, for det er ikke din opprinnelig. Den er ikke min. Hvem er det? Det er Aqua. Hva tror jeg de heter? Artig. Men du har jo gjort noe før også. Vi har funnet noe gammel groms for at... Nei! Det, her! Den er ikke lang. Den er kort, ja. De hadde ikke følelsen min. Hva er det? Ikke støvsuger. Det er jo din størrelse. Du elsker det greia. Din størrelse støvsuger, i hvert fall. Det er det. Det er sånn jeg gjør husarbeid hjemme. Hva som skjer her? Ja. Her har vi på Autotunes og skulle lage parodi på My Boobs. Det var jo ikke lyden som... Og du skulle lage parodi på din egen... Nei, det var Lena Alexander. Ja, var det det? Jeg blandet det to. Det er helt forskjellig. Litt da, vet du. Så da ga vi ut den. Jeg kan avsløre at Linni har jo spurt meg flere ganger, Mats, vi skal gi ut julelåt sammen. Ja. Og det har jeg sagt nei til. Ja, det var så dumt. Jeg så på meg at du skulle være nisse, jeg skulle sitte på fang. Skal jeg være støvsugeren som i den videoen der? Ja, vi kan gi ut julelåt sammen, Linni. Ja, kan vi gjøre det? Kan vi ikke gjøre det, da? Så du sitter på fanget mitt. Har dere en deal, da? En Facebook-gruppe nå. Jeg vil, i morgen vil jeg bli invitert til, du blir invitert til Facebook-gruppen. Vi som vil ha julelåt med Linni Meister og Erik Follestad. Ja! Få den til å vokse. Over 1000 medlemmer, så skjer det. Ok, men da må du... Over 1000, så skjer det. Men da må du komme inn og rette på den. 10 000, da. Kanskje. Ja! Over 10 000 medlemmer, så skal jeg rappe på den. Ja! Men jeg vil ikke bli kreditert. For jeg skal gi meg med en sang, men jeg skal rappe for den. Ja, okay. Og det er ikke fint, Mats Hansen. Nei, det vil du ikke ha. Jeg vil ikke ta i den sangen. Nei, dette blir så bra. Ja, det gleder meg. Ja, si så, her er det ingen avtale vi kan høre, men det er ikke noe... Over 10 000. Det er greit å vite hva man skal gjøre. Over 10 000. Ja. Sånn. Uansett. Deilig å ha den spiket. Jeg har jo gravd litt i påsen, ja da. Skal vi se på et klipp eller tre, ja? Skal vi se på et klipp eller tre? Ja, vi gjør det. Fordi Wagner Lanciøe, han skulle bare utføre en liten idrett, han. Men lengde er ikke alltid like grei! For den her er ganske uvanlig. Dette er... Bra spenst. Ja! Dette synes jeg er ordentlig fint. Men da... Får en kne ut av stillingen, eller er det... Ja, det er jo litt unaturlig på vei bakover der. Jeg vet ikke. Der, så får du overtrekken. Det er overtrekken.
Men han får et veldig bra spenn. Jo, men han stemmer fra. Ja. Kanskje det er den nye lengdeteknikken der? Ja, da tror jeg ryker mye knær. Altså. Men han hoppet vel 4 ganger så langt når han sklei, da han sklei. Da han sklei. Som du gjorde ditt beste på Bislett i fjor. Hvert fall. Altså, det er det verste. Nå skal vi ikke grave opp det igjen. Nei, det verste er slalom. Det er det verste. Du ble provosert, du. Ja. Da ble jeg forbanna. Ja. Oppriktig, sint, helt jævlig. Men spensten, har du sett det, eller? Jeg var jo til stede. Jeg var ikke invitert, men jeg har bare sett på TV. Men, nei, du var ikke på Bislett, vel? Bislett, nei. Å, nei, jeg trodde de mente når han stod på slalom. Ja, det også var, det, men det var helt forferdelig, ikke sant? Jeg synes han var tøff som turte for første gang. Nei, det er så fint med linje. Jeg synes alt er litt bra. Alle er gode. Men du, han skylder, han har spenst gjeld. Ja, ganske høy gjeld også. Ja, enda mer gjeld nå. Hadde vært en luksusfellen for spenst. Da hadde Martin vært i program 1. Nok om spenst, skal vi si det. For Jannik Green, han er en relativt god håndballkeeper, og han vart opp med noen sinnssyke redninger nå. Ikke bare én, ikke bare to, men 3! Oi, oi! Dette er utrolig gulig. Jeg liker den siste. Opp med armen der. Jo, men da, bare, den da gjør den bare sånn. Første skal ta. Det den er bra. Det er den beste redningen. Da er det bare, fuck you, glem det her, så nå. Nei! Enig da. Ordet første redning, klasse andre, og ordentlig statement på tredje. Ja, ja. Bare nuller alt. Glem det. Er ikke det digg å få progresjon sånn? Jo. Jo, ja, men dette her var... Jeg savnet håndballklipp. Jeg var mer håndballklipp. Håndballklipp er faktisk morsommere enn en hockeyklipp. Hockeyklipp. Ja, det er for meg som kan mer om håndball. Det er litt mer slossing i hockeyklipp, er det ikke det? Ja, det er jo innimellom, for det er liksom ikke så mye sånn morsomt. Det hadde blitt provosert om du sa. Ja, ja, men det er ikke så mye imponerende som skjer i hockey, eller, ikke sant? Cheerleadere, det har vi ikke sett på en stund, og derfor er det på tide å børste støv av de, og jeg vet ikke om ordet vi leter etter. Ja, nei! Det var ikke med vilje. Ja, dette er jo helt utrolig. Jeg håper på en sånn skikkelig Facebook. Jeg vet ikke om det er flaks eller dyktighet. Se på dette her. Ja, tenkte jeg. Ja, også bare. Oi! Det er vanvittig. Det her er ikke planlagt. Du ser det på uttrykket. Nei, det var griseflaks. Men dette var jo... Jeg føler meg litt snytt. Jeg ville ha en... du ville ha to tette og en badehette. Ja, men... Ja. Jeg synes... Plan B var helt artig klipp der vi har håpet på en ordentlig sånn tofots oppi... Så ternekast 4 på plan B. Det kan du si, ja. Det er også på det som produksjonsselskapet. Plan B. Dette Thomas Harald. Var det... Sånn humor har du? Nei, men det var det jeg trodde han mente først. Tilbake til tegnebrettet. Ja, ja. Jobb med vitsene dine. Jeg må... Tar vi det derfra. Ja, jeg må det, altså. Ja. Jeg må se på interne rutinene mine. Ja, kan ikke lykkes med alt du heller. Neida, og godt er det. Ja. Og noe du bør lykkes med, Mats, er å finne deg en jobb etter denne artist- og fotballkarrieren din. Du prøver igjen denne uken, og du er veldig høyt oppe, bokstavlig talt. De har vel velva de der, har de ikke det? Du ser jo egentlig litt på feil kran, da. Ja, hvem er det du skal se på? Nei, da. Ja, det er for å stoppe her, selvfølgelig. Jeg sa jeg skulle lukke piss her, men det er fordi du står ved den. Det er ikke jeg som har pisset på meg. Skal se om jeg er komfortabel med stigen, da. Den er våt også, ja, og kald. Ja. Ja, perfekt, det er sånn jeg liker den. Jeg er ikke oppe enda. Sånn. Ja, men holdt deg på å ta to turinger i gangen. Jeg skal ikke være eppekjekk her nå. Nei, det skal du ikke være. Er det en som klarer å dette mellom meg, så er det meg. Jeg synes det er høyt. Det var så ærlig å si det. Det er ikke så gærent, faktisk. Det veier, vet du. Jeg tenker konsekvenser. Hva hvis jeg nå liksom plutselig, bam, og så hva skjer da? Og så, eller da vet jeg hva som skjer, så det tenker jeg ikke lure på. Men, Ja. For det store nesa. Og vil du se hvordan dette gikk i sin helhet, kan du se hele episoden på VGTV nå. Ja. Men her i sportsklubben så liker vi å teste ut ting i ny og ne. Vi har brukt hypnose og litt sånne ting. Og jeg er veldig skeptisk til trylling. Jeg irriterer meg grønn over at jeg ikke klarer å forstå hva som skjer. Derfor har vi her i dag Rune Karlsen. Han er spesialist på dette felt. Mer enn meg?
Så kult. Mer enn deg, ja. Mye mer enn deg. Okay. Ja. Det vet du ikke nå. Nei, det vet jeg ikke, men jeg tar en årsak. Du avslører hans ikke sånn, eller? Det, jeg tror ikke jeg klarer det. Vi får se. Ja. Hva skal vi, gjøre i dag? Du er lett lurt, ikke du? Ja. Ja. Fordi det er egentlig sånn, Erik, at grunnen til at vi føler oss lurt, er at egentlig så benytter vi bare 10% av hjernen vår. De øvrige 90, de er veldig mottakelige for impulser. Det kan være ting som du ikke klarer å catche, som du, på en måte, du klarer å ta beslutninger av det, basert på det, men du catcher ikke hvorfor du gjør det du egentlig gjør. Og at jeg skulle vise dere et lite eksempel. Erik, se for deg følgende. Du har en kortstokk. Okay? Den har jo røde og svarte kort, ikke sant? Og nå skal du få et helt tilsynelatende fritt valg. Vil du bruke røde kort eller svarte kort? Og dere legger merke til at jeg kanskje sier ting på litt forskjellige måter, og kanskje gjør litt ting med hendene mine. Det er helt fritt valg. Vil du ha røde eller svarte kort? Nei, men nå... Nå tenker du hva han har gjort. Ja, ja, ja. Det er helt riktig. Du har bra. Alt er svart, briller, alt er... Jeg tar rødt, det. Du tar rødt. Og han er nå sikker på at dette var et fritt valg, ikke sant? Ja. Og, men Eline, i rødt da, på en kortstokk, så har du hjerter, og du har ruter. Og nå skal du få velge om du vil bruke hjerter eller ruter. Og igjen, ditt valg. Når du gjør sånn, vil du at jeg skal si hjerte da? Det er jo det som er da opp til deg å finne ut. Nei, jeg tar ruter. Du tar ruter. Ok, så ruter. Og da er vi her, Mats. Da har vi kommet frem til rødt. Vi har kommet frem til ruter. Ja. Og ditt valg nå er om du skal bruke høye kort eller lave kort. Og med høye, og med høye så mener jeg bildekort. Det vil si at S, det er et lite kort. Så har vi S opp til 10 for eksempel, er lave kort, og så har vi bildekort over deg. Så ditt valg, bildekort eller lave kort? Lave. Ok. Så vi har ruter, lave kort. Og Martin, da er det bare deg igjen. Og da er det sånn at vi har kommet frem til ruter og lavt kort. Mm. Og lavt kort er fra 1 til 10. Mm. Hvilket kort vil du ha? Vi har 1, 2, hør på meg, 3, se på meg, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ditt valg. Skal jeg si det? Ja. 5. 5. Jeg gidder ikke at du drar det til 5. Jeg satt på regi bak her i sted, så tenkte jeg, hvis jeg gjør det her riktig nå, så kan det her fungere. Så jeg tok meg et kort i lommeboka mi. Inni lommeboka her, så la jeg en konvolutt. Du får ikke 52 kort nå. Nei, det hadde vært. Plukker du den? Inni den konvolutten her, så ligger det ett eneste kort. Jeg kaster opp hvis jeg er ute. Et eneste kort. Nei! Jeg hater det! For en kvalming. Sånn, da kan du avsløre det også, da. Slow motion. Ja, nei, jeg blir provosert. Ja, jo, det irriterer meg, det der. Du er litt rød i trynet, da. Det går. Det er de øvrige 90%-ene, ikke sant, som dere ikke tror er der, men som allikevel er der. Jeg har vel vist at jeg ikke er i de øvrige 10, når du skal tidlig. For når du kun bruker 10%, da er det ikke totalt mye. Nei, da er det ikke mye å gå på. Ja, har du noe mer? Jeg har noe mer. Jeg har noe her. Skal vi se her. For det her er egentlig gode, ganske fatt. Yes, gode gamle Rubiks kube. Alle har prøvd å løse den. Ingen har fått det til. De fleste han tar av klisterlapene og setter den på igjen, så har vi løst det. Åh, er det en mulig løsning? Ja, det er en løsning. Så det jeg tenkte... Har du klart det? Har du? Ja. Ja, det er bra. Du er faktisk en av 2,4% i verden som klarer å løse en Rubiks kube. Du er med i Rubiks Mensa. Men det her skal ikke være noe bevis på Mensa eller hvor smart du er. Det vil du skal gjøre, ta en kube, og så blander du den akkurat så mye du vil. Må jeg offer igjen? Klarer du det? Klarer han å blande? Det er jo spørsmålet. Ja, og så nå kan vi tenke at når han blander noe, har han følger noe spesielt mønster? Er det helt tilfeldig? Eller lar han seg påvirke av at jeg har sagt noe? Eller at du kanskje liker rød, og så videre? Det føles ganske tilfeldig, ikke det? Men hvis du kikker på meg samtidig som gjør det, så føler du fortsatt det tilfeldig. Ja, det hadde vært like tilfelle hele veien. Ja, ikke sant? Ja. Det er fjerde. Maksamker her. Det tror jeg på. Er du fornøyd? Jævlig fornøyd. Du er jævlig fornøyd. Ok. Kunnskjøp for bedre. Så du har blandet en kube, og jeg har blandet en kube. Og hver kube har en kombinasjon på 43,2 trillioner. Det vil si at måten du har blandet den på, er det ingen andre i verden som har blandet den på. Sånn sett er unikt. Det er ganske unikt. Det er en greie. Men hva om vi her i dag, at du hadde blandet kuben, eksakt på samme måte som jeg hadde blandet min, før jeg kom inn hit i dag. Fordi du lot deg påvirke av de 90% i hjernen som ikke du har kontroll over. Umulig. Nei, det er ikke det. Men skjer nå. Nå skal jeg følge med om du gjør noe galt. En side helt lik på kuben.
som regel klapper folk da, men det greit, ok. Så vi ei sier her. Ei sier her. Sjokkert. To sier helt lik. Tre sier helt lik. Fire sier helt lik. Fem sier helt lik. Alle seks sier helt lik. Du får den ikke holde. Det det de siste. Hva faen, men... Nei, jeg så at du switchet dem da du tok det opp, men jeg skjønner ikke, sånn, jeg skjønner ikke hvordan, du, hvordan det blir likt det også. Jeg gidder ikke, jeg orker ikke, altså. Jeg, det min fattevne. Men, ok, dette jævlig imponerende. Men du har ikke noe sykt, da. Sykt? Synes du ikke det her var sykt? Jo, men liksom, før har vi liksom testet litt hypnose, vi har gjort sykt. Jeg kan gjøre noe sykt. Kan du trylle vekk noen? Trylle vekk noen? Kan du ikke... Det er sånn du er på TV. Ja, det... Kan du trylle vekk Erik? Aldri prøvd det. Men... Har dere et pladd eller en duk eller et eller annet? Nei. Har vi dere si? Tør du det? Har du med duken din, Erik? Jeg har ikke med duken. Det går jo ikke an å trylle bort folk. Nei, men husk hva jeg sa i sted. Hjernen funker på en måte at 10% er det vi bruker. 90% er de... Der kommer den, vet du. 90% er det som på en måte dere må være mottakelig for signaler. Nei, ja, men greit å være mottakelig. Ja, men er dere mottakelig? Ja, dere er innstilt. Jeg er ikke det. Nei, men du må prøve. Ok, la oss prøve det her. Jeg ikke mottagelig. La oss prøve det her. Jeg er mottagelig. Ikke trykk deg! Så trekk deg litt rann. Sånn, jeg bare sitter her. Skal vi bare prøve her? Skal vi se, hvis jeg bare dekker til Erik litt rann. Sånn. Er du klar, eller? Ok. Ok. 1, 2, 3. Det går ikke an! Det går ikke! Er det køtt? Kan du trille han tilbake? Du, nå blir jeg helt stressa. Nei, du kødder nå. Ta et bilde. Bilde? Ja, ok. Herregud, se på meg, jeg skjelver. Er det kødd? Ok, jeg vet ikke, okay. Line, bli på bildet da. Ok. Pekk på det. Nå ser jeg. Hallo, jeg skjelver skikkelig. Herregud, fy, det er jo sykt. Hva er det som skjer? Hva faen? Jeg tror det. Jeg har sett det på TV og tenkt, det er TV-fiksing. Jeg er så svett. Er folden tilbake da? Nei, jeg kjenn hjertet mitt. Du ser jeg skjelver. Stina, det er så jævlig. Men hvor er han nå da? Jeg folder med på det her. Jeg vet ikke. Hva? Vi må få tilbake. Jeg må bare ut og søke litt på nett da. Fy faen. Folda er med på der. Hva sa han nå? At han måtte... Dette må ha skjedd bak hans rygg. Eller bak hans rygg. Det er ikke sant. Det er ikke sant. Ingen kommer til å tro på det her. Men jeg spurte, jeg fikk skikkelig dårlig samvittighet nå. Ja, men... Vi får bare oppe til spalte, da. Men hvor er han liksom? Det er ikke kødd. Hvor er han? Han er med på det. Han er med på det. Er han bak der? Ja, han er ikke det. Kan jeg sjekke en gang til? Nei, han hadde ikke rekt det, vet du. Fy faen. Ok, men vi har fått i reprise. Vi må se det da. Er det film? Er det sånn at han... Ok, hva, men... Nei, det er ikke... Det går. Det går. Hvordan får vi... Okay. Jeg tror det ikke. Skal vi gå videre? Rune, jobb gjerne litt med å finne den Vi skal ha spalta. Hva skjer her? Hva skjer her? Hva mener dere nå? Det var jeg som spurte den der. Ja, men vi får bare gå videre da. Så får vi se hvordan dette her går etter hvert. Ok. Blomstene, de trenger jo vann for å leve. Så enkelt er det. De trenger vann. Jeg skulle gjerne spurt Follestad her, men Linni og Mats, hva skjer her? Det hopper en slange, eller et annet, det hopper et dyr, et reptil av noe slag, ut av planta. Hva tror du, Linni? Jeg tror... Jeg tror at det blir jeg vet ikke, en hund kommer og tisser på den. Ja, hva skjer? Jeg vet ikke, det er veldig uproblemet. Så morsom, det er ikke det kryp for deg. Nei, det er ikke det.
skal få vin, ja. Nei, det er noe. Er det klippet? Er det klippet? Nei. Ja, nei, det var jo morsomt da. Det var morsomt, det var så morsomt, Harik. Okay. Og neste klipp. Arbeid må gjøres, og det skal vår mann her. Jeg har spørsmålet, jeg. Hva skjer her? Han knuser ruta. Den hopper inn og knuser ruta. Ja. Han borrer i skoen sin. Ja, nok en gang skulle jeg likte å vite hva tredjemannen sa, men vi får... Tror du at vannflasken bevegde seg nå? Er det kødd? Nei, den gikk sånn... Nei, vet du, jeg orker ikke mer, Janne. Vannflasken gikk opp i luften, jeg lover... Er det kødd? Nei, jeg lover at den gikk opp. Men er... Vent da. Kjenn her! Nei. Kjenn da, han er her. Nei, det er veldig enkelt. Nei, du, det går jo ikke. Du kan jo ikke få han tilbake da. Hvordan kan vi få han tilbake? Jeg blir helt kvalm, men jeg må gi dere svaret. Okay. Dette skjer. Nei da. Jeg blir helt... Å nei! Det kommer. Knuser jo tannen. Den er ikke så dum, den er faktisk. Hvis jeg hørte noen lo, men... Jeg har forstått det sånn at du har en lookalike å vise i dag. Men... Ja, jeg er noen som har nevnt meg. En vår venn, jeg holder på å si Willy Fred, men er forhåpentligvis et eller annet sted i nærheten. Erik Follestad. Ja. En lookalike, han ligner på mange. Og her har vi, altså, du skjønner hvem jeg snakker om her. Dette er jo som to dropper, sier jeg, Amin! Nei. Den er ikke dum. Nei, den... Den er ikke dum, altså. Den tror jeg Erik hadde ledd av selv. Jeg håper Rune etter hvert kan... Hvor er Rune? Nei, jeg håper han kommer snart. Hva sa han at han visste... Hva skulle han? Han skulle prøve å finne formeren. Så han klarer ikke å tryne tilbake? Jo. Jo. Ja. Vi skal til noe nytt her i sportsklubben, faktisk. Ja, for det her er ikke nytt det vi har gjort så langt. Nei, okay. Det vil jeg ikke si. For det er noe vi har valgt å kalle, ironisk nok, ikke lov å se. Og det er jo litt interessant siden vi ikke kan se den ene deltakeren i det som nå kommer. Fordi det er Mats Hansen mot Erik Follestad. Det er bind for øynene. De hører ikke en dritt. Og det er en straff hvis de taper i stein, saks, papir. Vær så god. Hvis det er slange, så da jeg lover at jeg kommer til å banke alle sammen. Ja, men det blir jeg med på. Ja. Saks, papir. Hei! Hei! I faen. Hei, Vinny! Hei, Vinny! I faen, hei! Hei, Vinny! Jeg har ikke nærmere til det her i dag. Da er det en slags papir. Hva var det der? Ja, hva faen var det? Det var en ball i ryggen. Den ventet jeg kom bakfra. Å, fy faen. Å, jeg føler at den bare skjøt lungesystemet ut av meg. Ja, det her er jævlig det. Oh. Der tror jeg tappte. Angrer jeg med en gang. Hei! Hva faen var det? Hva faen? Var det deg? Ja, jeg kom med en rolig etter det. Faen. Hva skjedde med deg nå? Det var... Nei, da, kom deg bort fra meg, da! Giff, nå er det nok! Ja, det er et av dyr, eller noe? Ja, men ikke ta deg bort til meg! Nei, da, men da faen! Er vi ikke ferdig snart med den dritten her? Hva faen er vi? Nå er det bra! Hva er det for noe? Ja, det var spesielt. Ja. Gøy? Det var veldig gøy, og så matchet dere jo. Jo, ja. Jeg skulle gjerne tenkt å få et livstegn liksom. Hvis du er her, kan du liksom løfte på flaska di, eller liksom
Fy! Herregud! Nei, faen! Å, fy faen. Ok, jeg kan trille han tilbake. Da, han skulle egentlig vist fram en ting på deg i dag, men det får da bli neste episode. Men Rune, klarer du å få han tilbake? Kan Rune komme inn? Jeg synes dette er ganske ekkelt. Å, han er vist på vei. Tror du på det nå? Eller er det sånn illusjon? Men... De har filmet sånn at du ikke skjønner inn. Hei, Rune! Hei! Hva skjer nå? Jeg tror jeg har funnet oppskrift her. Ida? Yes. Har du googlet? Ja, jeg måtte... Jeg har sånn magisk forum som jeg bare... Ok. Jeg skal se her... Skal ta det her, eller? Ta det her. Ta det her sånn. Å, fy faen. Nå... Ok, klar? Ja. Ja. Å, nei! Nei! Han lever! Unnskyld! Fy faen! Du har vært borte i 10 minutter. Du har ikke vært der på 10 minutter. Fy faen! Oi, oi, oi. 10 minutter? Hva har du... Hvor har du vært? Ja, det er jo... For blir jo bare en hemmelighet, altså. Jeg må bare si, Erik, at det er jo ikke bare er vi kollegaer, men jeg er utrolig glad i deg. Vi er jo venner, privat. Det er utrolig godt å se deg igjen. Ja. Ja, jeg var redd. Jeg vet ikke om du merket det, du var jo ikke her. Men jeg sa at man merker først at man savner noen, ja, når de er borte. Jeg har blitt så innmari glad i deg også. Ja, ok, greit. Dette er, det er noe av det dummeste jeg har vært med på. Det er noe for dummere. Hæ? Det er ikke det dummeste. Nei, det er jo kanskje. Det er det dummeste jeg har vært med på. Hva var det for dumt? Jeg har jo vært der hele tiden. Nei! Det er jo bare piss. Det har vært morsomt. Det er dritmorsomme. Ja, ja, ja. Det er jævlig gøy. Vet du, hvordan gjorde du dette? Nei, jeg har det gøy. Det greit meg. Å, fy faen. Jeg orger. Faen. Altså, jeg savnet den Eriken der, altså. Ja, jo. Det var stille her uten. Jeg gidder ikke mer. Jo, da, vi gidder enn i neste uke, vi. Ja, vi gidder neste uke. Ja, ja, ja. Faen!